God dag alle sammen. Velkommen til Elhub statusmøte. Mitt navn Egil. Jeg har med meg Alf. God dag. Kristine. Hei, hei. Og Truls. Hallo. Vi har den sedvanlige agendaen. Begynner med en liten status kring korona. Det har akkurat blitt tatt en beslutning i Statnett på å videreføre alle gjeldende tiltak til, fram til 15. juni. Det vil si at vi i Elhub vi vil fortsette å jobbe hjemmefra fram til 15. juni. Det fungerer fortsatt bra. Og vi har ikke noen vesentlige avvik på vår side knyttet til driften som er relatert til korona. Når vi ser på hvordan det ser ut i markedet, så er det fortsatt det samme. Daglig drift ser ut til å fungere som normalt. Antall supporthenvendelser er veldig stabilt. Vi har fått litt tilbakemeldinger på at utskifting av gjenstående profilleverende målere går treigere, naturlig nok, men ellers ingen vesentlig avvik i driften relatert til Elhub. Og som sagt tidligere, viktig at dere informerer oss dersom dere har noen problemer med å opprettholde normal drift. Denne siden her er kort i dag. Vi har ikke hatt noen driftsforstyrrelser siden sist. Vi har heller ingen endringer i forhold til feil som er nye feil som er registrert, eller feil som er rettet eller utbedret siden forrige møte. Yes, Alf? Jep, jep. Litt status på målverdi innsendinger og grunnlag balanseavregninger. Ja, hva skal man si? Altså, statusen viser seg her. Vi har noe backlog, det har vi. Vi jobber jo fortsatt med å få ferdigstilt bruksdøgn 21. april og fremover. Det betyr jo at vi er litt overdue i forhold til D+5. Og det, altså, nå nærmer vi oss nok i litt utvidet frihelg. Så det er veldig viktig at vi får på en måte rydda i den backloggen før vi tar frem flaggene for å feire arbeidernes dag her på fredag. Så jeg vet at det ligger en del rekjøringer i kø as we speak, så forhåpentligvis så får vi jo rydda noe av det om få strakser, men det er samtidig veldig viktig å få brukt dagen i dag og morgendagen på å få luka ut det som gjenstår. Så ja, det er vel tre nettavregningsområder, både 21., 22., 23. og 24., på den positive siden så det veldig bra ut i forhold til den D+4-kjøringen og også D+3-kjøringen vi kjørt i dag. Så igjen, det er ja, omkring 10 nettavregningsområder som vi må jobbe i tett samarbeid med Nettavregning på å få ferdigstilt nå innen utgangen av morgendagen. Så tror jeg vi kan ta langhelg med god samvittighet. Yes, når det gjelder fakturering og avviksoppgjør, litt sånn business as usual. Faktureringen vil gå som normalt 5. mai, da med gebyrfaktureringen for april måned. Når det gjelder neste avviksoppgjør, så er tanken at vi kjører den 18. mai. Litt av grunnen til det er at fredag 15. mai treffer jo da på et tidspunkt der vi gjør en oppgradering på søndagen, og vi vil ikke ha en oppgradering etter at vi har kjørt oppgjøret, og da skal fakturere et par dager senere. Derfor så jobber vi mot å kjøre avviksoppgjøret mandag 18. og at dertil fakturering og kreditering da vil skje 20. mai. Så det er i hvert fall de datoene man kan notere seg i kalenderen.
Vi gjør som tidligere fortløpende uttrekk av data fra Elhub basert på hva som eventuelt blir store avvik. Der tanken å gjøre et uttrekk I dag og da kommunisere til berørte netteiere hvilke målepunkt som bør undersøkes og eventuelt utbedres. Jo før, jo bedre. Vi vil nok også gjøre tilsvarende aktiviteter I uka før den kjøringen 18. mai. Men igjen, viktig å ha fokus der ute på hva som sendes inn og hva som kvitteres ut av Elhub, sånn at vi unngår disse manuelle posteringene når vi da faktisk kjører et avviksoppgjør. Yes, hvis vi da går videre, så har vi jo fått noen henvendelser I forhold til måleverdihistorikk på målepunkt ved ny kraftleverandør. Der la vi ut en nyhetssak I går, og vi har også oppdatert siden på elhub.no om tilgang til grunndata og måleverdier. Det nå en gang sånn at når en ny kraftleverandør overtar et målepunkt, så vil de jo få tilgang til måleverdier tilbake til da denne sluttbrukeren flyttet inn på målepunktet. Det som skjer at Elhub automatisk tilgjengeliggjør måleverdiene fra oppstart av kraftleveransen til den nye kraftleverandøren. Om det da sånn at denne nye kraftleverandøren ønsker mer historikk tilbake til den sluttbrukeren flyttet inn på målepunktet, så må man da bruke BRSNO315 som spørring på historiske måleverdier. Vi har hatt en runde på det, og vi besluttet å ikke innføre automatikk I å sende ut historiske verdier fra, altså tilbake til når sluttbruker flyttet inn, fordi det kan medføre en del unødvendig data som enkelte aktører da ikke ønsker å ha. Så vi oppfordrer heller da til at hver aktør vurderer sine behov og da eventuelt setter opp en automatikk I spørring på historiske måleverdier I forbindelse med slike oppstart. Som sagt, ligger mer info på elhub.no både I nyhetssaken og I nyhetssaken også det linket til dokumentasjonssiden inne på elhub.no. Så over til EHF 3.0. Denne saken hadde vi også oppe forrige uke. Innføring av oppgradert og omforent standard for gjennomfakturering basert på EHF 3.0 var som sagt mandag 20. april. Mange aktører utveksler nå nyeste versjon av filer, men vi blitt kjent med at bruk av gjeldende standard fortsatt ikke mulig for enkelte aktører. Vi gjør derfor gjennomfakturerende nettselskap oppmerksom på at de bør kontakte sine fakturamotparter blant kraftleverandørene for gjennomfakturering så raskt som mulig og få bekreftet at de kan nå motta nyeste versjon. Og basert på svarene nettselskapet får fra kraftleverandørene så må de velge om de ønsker å kjøre månedsfaktureringen for april på gammel versjon, eller om de vil kjøre på den nye versjonen. Og ved sist nevnte så det da altså en risiko for at enkelte kraftleverandører ikke vil kunne motta fakturafiler. Det synes det greit at avsendende nettselskap kan kjøre på enten gammel eller ny versjon, da kraftleverandører som har oppgradert I riktig versjon også kan lese inn den gamle versjonen. Vi har sendt ut e-post om dette til generelle kontakter og økonomi- og fakturakontakter I delportalen. Og hvis dere har spørsmål om det her til oss, så send oss en henvendelse. Så over til strukturdataendringer. I tillegg til de strukturdataendringene vi presenterte forrige uke, så ønsker vi også å ta med at Isdalskraft AS overtar porteføljen til Rakkestad Energi og vil massekjøre leverandørbytter BRS NO101. Jeg ser at datoen har falt ut her, men det da altså fra 1. mai. Ellers så ligger jo alle strukturdataendringene selvfølgelig på den siden det linkes til her. Uka som kommer så det ingen planlagte strukturdataendringer.
Ja, så litt til denne oppgradering av testdata I EXA 2. Truls? Ja, vi fikk jo omsider starta den jobben med å bytte, eller gjøre en refresh av testdataene I EXA Test 2-miljøet mandag I forrige uke. Og det ble klart torsdag kveld, så miljøet var oppe igjen da til arbeidsdagens start fredag 24. April. Så hadde vi litt innkjøringsproblemer I helgen, og så det miljøet ramlet sammen lørdag morgen. Og det fikk vi rettet opp heldigvis da I løpet av søndagen, sånn at det har vært opp igjen siden da. Det som ligger der per nå det som var I produksjonsmiljøet da mandag klokka 7. Så testdata for aktører som skal gjøre aktørgodkjenning og ikke har noe data I produksjon, de må dessverre vente litt grann. Vi driver og jobber med å få laget denne testdataen og lastet opp den nå. Forhåpentligvis det klart I løpet av I dag eller I morgen. Historiske målverdier ble ikke kopiert over, men vi skal legge opp til ukentlig channel milestone, slik vi hadde det før denne refreshen, så for å gjøre det litt enklere for dere. Og så det en del på grunn av at vi gjorde at vi slettet alt før vi kopierte over det som var I produksjonsmiljøet, så vil det være en del brukere og andre småting som ikke lenger I EXA Test 2, men som var der tidligere. Så da det bare å gi oss en lyd, så skal vi få ordnet det så fort vi kan, hvis det noen som plutselig ikke får logget inn eller et eller annet som følger det. Når det gjelder planlagte funksjonelle endringer fremover, så ligger oversikten ute på nettsidene våre. Det har ikke skjedd noen endringer der siden sist, så tar ikke opp til nå. Når det gjelder planlagt nedetid fremover, så har vi to ting nå til helgen. På lørdag så vil vi ha en pause I prosessering av målverdier og markedsprosesser mellom klokken 12 og 16, grunnet et nødvendig vedlikehold. Det gjelder interne sertifikater som må fornyes. Så konsekvensen jo da at vi tar imot målverdier og markedsprosesser, men de blir da ikke prosessert I systemet før etter klokken 16. Og vil heller ikke være synlige I portalen I dette tidsrommet. På søndag så har vi nedtid mellom klokken 12 og 24 for deploy av servicelisen for mai, som inneholder litt feilrettinger. Neste møte tar vi til vanlig tid neste onsdag klokken 12.30. Så da går vi over til spørsmål og svar. Ja, så her har det kommet inn litt spørsmål knyttet til EOF 3.0. Kragerud sier at vet at Nets ikke klar til å motta EOF 3.0. Spørsmål fra Maybritt Sveberg. Burde ikke kraftleverandører sende beskjed til nettselskapet I stedet? Det høres jo lurt ut at kraftleverandører sender beskjed til nettselskapet. Har du noen andre tanker der, Kristine? Jeg har ikke det. Jeg tenker at vi kan vel oppfordre til at kraft sender beskjed til nett, og nett sender beskjed til kraft. Ja. Så ha kommunikasjon begge veier. Ja, og så det en beskjed fra Kristi I Justikværsja. Vi som kraftleverandør har opplevd at nettet sender EOF 3.0 med feil format. Ok. Ja, oppfordrer da til å ta det med netteier. Men hvis det et eller annet dere tenker at vi kan bidra med, så send oss en henvendelse. Ja, vi klart for EOF 3.0 I vårt KIS, men fakturene ble avvist hos Nets da de ikke klare enda. Kjenner dere til dette?
Det må vi, så vidt meg bekjent, så jeg har ikke hørt om det, men vi får sjekke opp det. Ja, skal vi se. Og så det et spørsmål her fra Audun Brekke. Skal vi se. Ja, det skal testes nedetid og frys i helgen i uke 33. Det alt som skal testes før dere bytter site, eller blir det mer testing i forkant av flytten? Så dette gjelder da vårt transisjonsprosjekt, hvor vi i høst skal gjøre en overgang til en ny driftsmodell. Det er en sak som vi har hatt oppe i Brukerforum og Bransjeråd, og som vi skal komme med litt mer informasjon om til hele markedet ganske snart, i løpet av noen dager. Men i den forbindelse så det riktig som Audun sier, at vi planlegger for en litt lengre nedetid i helgen i uke 33. Så vi kommer med mer informasjon om det. Det alt som skal testes før dere bytter site, eller blir det mer testing i forkant av flytten? Det er det vi nå har på blokka som affekterer eksternt, da, som affekterer aktørene. Vi har jo veldig mye testing knyttet til dette internt. Og så vil vi som sagt komme med informasjon ut til alle om hvordan vi planlegger å gjennomføre dette her. Men det vi kan si da, det at vi kommer til å drifte det eksterne testmiljøet XA2 med vår nye leverandør fra juni. Men det der er jo tanken at det miljøet skal være oppe og testbart for aktørene, så det er jo ikke en har ikke noe direkte konsekvens på aktørene, men det er jo en av de testene som vi gjør her i forkant. Men som sagt, vi kommer tilbake med mer informasjon om denne transisjonen og denne nedtidstesten i løpet av noen dager. Yes, vedrørende beskjed fra Kragelær, vedrørende Nets og F30, så har Hansen seg som Nets dialog rundt dette. Ja. Takk for det, Kragelær. Ok, da det ikke noen flere spørsmål her. Så da takker jeg for møtet. Så høres vi igjen om en uke. Ha det bra! Ha det bra!